Ja, i forrige video så lagde vi poeng. Jeg tar en liten minus der. Så. Men nå skal vi se på hvordan vi skal få de der aliensene til å se ut som de rører på seg. Og, for det er jo to bilder inni hver alien, og hvis vi tar oss og skifter mellom de to bildene, da, så vil det se ut som de rører på seg. Men for å få dem til å røre på seg mens spillet går, så bruker vi noe som blir kalt for en timer. Så vi går tilbake til design der, og så skriver du inn der i søkeboksen team. Du må ikke ta den der time input, den brukes for å plukke opp data og sånt. Men ta den nederst der som heter timer, og den drar du over og slipper inn i skjermen. Da ser du at den blir liggende under her. Så står det timer 1. Men den skal vi forandre navn på til Animation Timer. Pass på at du får med deg timer sånn at du kan kjenne igjen den der. Ikke bry deg om å sette de her tingene her, for det gjør vi inne i spillet. Går tilbake til blokkene her. Og de der skal jo hele tiden drive og røre på seg. Så på en måte med en gang den der skjermen blir lastet opp og alt er klart, og spillet skal begynne, så skal de egentlig begynne å røre på seg. Så da trenger vi den eventen her som heter When Canvas One Loads. Så når du bruker Canvas, så er det når Canvas loads at ting skjer. Det er ikke sånn som tidligere at det er når den her skjermen loads. For den har ikke noe betydning for spilling. Så vi trenger den her When Canvas loads. Så når den er canvas loads, så skal vi sette i gang den timeren. Så da trykker vi på animation timer, og så trykker vi på in animation timer, call start. Men, hvis du bare gjør det sånn, så skjer det ingenting. Du trenger faktisk en sak, den gule her, til å gjøre noe med den timeren. Sant? Så hver gang den er animation timeren starter, så skal det her skje, det som står inne i den. Men spillet vet jo nå ikke hvor lang tid det går mellom hver gang den fires. For en sånn animation timer, den har et bestemt tidsrom. Den driver og teller opp, og så når det tidsrommet er over, så nullstiller den klokka si, og så fyrer den av den her action som er inne i det. Så vi må sette opp hvor lang tid det skal være mellom hver gang det her fyres av. Da går vi på animation timer igjen, og så trykker vi på from animation timer set interval milliseconds. Det går an å sette sekunder også, men det vi ikke skal bruke her, vi skal bruke millisekunder, for da blir det smått nok. Og vi kan bruke 150 her i første omgang. Så da vil den her fyres av hvert 150. millisekund. Og milli betyr jo tusendel, det er jo akkurat som millimeter. Så den vil bli fyrt av 7-8 ganger i sekundet, den her. Så 7-8 ganger i sekundet skal det her greiene som er inne her skje. Men det skal gjenta seg, for en sånn animasjon, den bare gjentar seg og gjentar seg og gjentar seg, så vi er nødt til å gå på animation timer igjen, og så tar vi in animation timer, from animation timer set enabled to true, den trenger vi ikke for det er den, men from animation timer set loops to true, og det betyr at den skal gjenta seg og gjenta seg og gjenta seg, så lenge denne canvasen finnes. Eller til jeg kjører i gang animation timer stopp, som er her oppe. Men jeg skal ikke gjøre det enda. Så, hvordan skal vi få de bildene til å skifte? Ja, da går du på Lux her oppe, og så tar du bare ut Next Image for den der. Men i Spaceship så er det ikke noe Next Image. Det er i de aliensene. Så jeg går hit, trykker på Høy. Det skal være
ble litt forvirret der, men vi kan velge det som står inni der, og det sprit det en, og det jo den første alien. Så dupliserer vi den, og så sier vi ok, det gjør vi det samme for den neste alien, sprit 2. Og så kan vi gjøre det samme for den der alien nummer 3. Bare så vi får sett animasjonen der. Sprit 3. Så det vi har gjort nå, hvis det fungerer da, det skal få de aliensene til å se ut som de rører på seg. Så vi tar en live test. Da ser du at de står der og vinker og vifter med de her merkelige lemmene sine. De rører ikke på seg, men altså det beveger seg ikke, men de rører på seg. Så langt er alt greit. Ok, det var den videoen. Nå skal vi gjøre noe som er kanskje enda vanskeligere, nemlig, og det her vil skje uansett hva som skjer med de spritesene, de vil hele tiden drive og gjøre det der, så lenge de i livet. Men i neste video skal vi prøve å få de her aliensene til å begynne å bevege seg sånn som aliens har beveget seg i Space Invaders.